Når Einar Gerhardsen tok det standpunkt han gjorde i NATO-spørsmålet, lå det også bak at han ønskte å holde partiet mest mulig samlet? Vel, det ligger naturligvis alltid bak de handlinger en partiformann gjør. Men i dette tilfellet er jeg ikke et øyeblikk i tvil om at her er det ikke partipolitiske overveielser som er bestemmende. Han er overbevist om at her er det nå bare én løsning på Norge, det er NATO-medlemskapet. Det er det eneste som kan sikre oss på lang sikt.